Jeg har nå fått svar fra regjeringen, tror jeg, Knag Fylkesnes i SV, som viser at det er flere i regjeringen som har dratt til høyrisikoland med jobbtelefonen. Hva synes du om det? Nei, det er jo rett og slett en, beklageligvis en bekreftelse av den mistanke som vi har hatt, at Sandberg var ikke et unntak. Han er et eksempel på at det her har vært en ganske elendig sikkerhetskultur i regjering. Man har rett og slett ikke følt de retningslinjene som PST har gitt, og det er veldig alvorlig. Hvorfor er det så alvorlig? Det snakker om en mobiltelefon. Det er fordi at folk som er så høyt i systemet og er i regjering, de sitter på mye gradert informasjon, sensitiv informasjon, informasjon som kan brukes av fremmede makter.